JavaScript brukes til utvikling av apper til mange forskjellige ting, fra smarttelefoner til smartklokke til alt mulig annet. Men først og fremst så brukes JavaScript til nettsider. Så det er naturlig at vi ser på verktøy som egner seg for å utvikle JavaScript til nettsider. Det finnes mange andre, og jeg kommer bare til å gå gjennom de vi skal bruke. En god ressurs når dere skal jobbe med JavaScript er W3 Schools. Lenke kommer til å ligge under. Bare et lite tips. Det verktøyet vi kommer til å bruke heter Notepad++. Dere kan bruke hva dere vil, men dette er det verktøyet jeg kommer til å bruke og demonstrere. Så også her, lenke under for å laste ned. Og sånn ser Notepad++ ut. Notepad++ kan brukes til utvikling av hjemmesider, JavaScript, CSS, mange andre forskjellige ting. Men for dette eksempelet her så har jeg en hjemmeside med en inkludert JavaScript. Og her er da JavaScriptet imellom skripttaggen her. Så her starter JavaScriptet, og her avslutter JavaScriptet. Resten er en HTML-side, en webside. Nå er ikke dette her en video om selve skriptet, men bare for å vise verktøyet. Først må du lagre filer før du kan få fargekodene på de forskjellige tingene her. Når dere lager de første sidene her, så lagrer dere de bare lokalt, og så kan dere bare åpne de i nettleseren for å teste de forskjellige sidene som dere lager. Etter hvert så skal vi da laste disse sidene opp på en webserver, og der kommer det en egen video for, og da kan vi koble opp Notepad++ rett mot hjemmesiden deres med en SFTP-klient for å overføre filer frem og tilbake, som gjør det lett å laste opp, endre og feilsøke. Men forløpig så lagrer vi bare lokalt og tester lokalt. Så her er den første eksempelet. Det finnes mange andre ressurser. Atom er en som jeg har fått anbefalt, som også er en god ressurs. Den har linket inn til GitHub blant annet, for de som vet hva det er, som gjør det lett å dele kode og så videre. Den er også en gratis ressurs på samme måte som Notepad++ er. I tillegg så har vi da et tillegg til Firefox som heter Firebug. Du kan få Firebug Lite til Chrome og litt andre nettlesere, men når jeg sitter og skal teste dette her, så bruker jeg Firefox og Firebug sammen for å få mest mulig utbytte av det. Så nå skal jeg bare vise raskt hvordan dere kan installere Firebug. Den er veldig fin for å teste om koden deres virker på den måten dere vil og sånne ting. Så det er ikke et sted primært for å skrive kode, selv om det er også mulig for å skrive og teste kode inne i Firebug. Så her har jeg da inne i Firefox, går inn på innstilling og utvidelser. Og så kan jeg har allerede lastet ned, men dere kan gå på last ned utvidelser. Og så kan dere søke etter Firefox. Nei, unnskyld, Firebug. Søk etter den. Hos meg så vil den ligge under installerte, men hos dere så vil den nok ligge under tilgjengelige utvidelser, og antageligvis den øverste. Det er en svært populær utvidelse. Så er det bare å trykke installer, og så vil den installere utvidelsen. Og så må dere starte Firefox på nytt igjen, før at Firebug skal begynne å virke. Og etter det, så vil den ligge under utvidelser, og være slått på. Det som er når dere har installert Firebug, det er at dere får et lite Firebug-ikon enten oppe i hjørnet eller nede i hjørnet. Så nå har jeg installert Firebug og begynt å bruke det, så skal jeg da gå inn på en side. Dette er eksempel 1 for JavaScript, der vi nå har en kode der jeg skal skrive et fornavn. OK, etternavn. OK. Og så slår han de to for etternavnene sammen, og så skriver han ut Håkon Svendsen. Så dette er en veldig enkel side. Så hvis jeg nå bare reloader siden. Det som er med Firebug, det er at hvis jeg nå trykker F12 på tastaturet, så kommer jeg inn i debuggingsmodusen til Firefox. Og her kan jeg da gå inn og så gjøre innstillingen for Firebug. Her kan jeg se HTML-koden min for den siden her. Eller jeg kan også gå inn og se skriptet, og det er JavaScript jeg vil se her. Første gang så må du gå inn her, og så må du enable script,
Det er også bare her enable, så at du enabler skriptet. Da kan hende at han ber deg laste siden på nytt igjen. Så du bare stopper den, og så reloader den. Så vil etter hvert siden komme inn her med HTML-koden, og her er JavaScriptet. Siden det var litt vanskelig å lese det her nede, så gjør den bare litt større. Også her så kan du endre litt for å få litt mer plass. Så her på venstre siden så ser jeg HTML og JavaScript-koden. Her til høyre så ser jeg watch, og her ser jeg en del variabler jeg har definert. Jeg kan se på stack, det er ikke så interessant nå, og jeg kan se på breakpoints, altså avbruddsteder jeg har i koden. Nå skal vi bare raskt se på eksempelkoden her nå. Jeg har en hjemmeside, den har teksten script, unnskyld, JavaScript eksempel 1 på toppen, som er den som står her. Og så er det en break, som betyr linjeskift, og så kommer koden. Den ber han først etter fornavnet, så etter et navn, så slår han sammen for et navn til et ny variabel navn, og så skriver han det ut, document write, så skriver han det ut på siden. Her borte så ser jeg variablene e-navn, f-navn og navn, som er de variablene jeg har definert her borte. Så når jeg nå skriver dette her, så kan jeg bare kjøre sammen en gang til. Fornavn, etternavn, og så slår han det sammen. Og her ser jeg variablene her borte, hvordan de er, og det sammenfatter selvfølgelig med de variablene her borte. Men når dere begynner å ha litt mer kode enn bare de fire linjene jeg har her, så blir det kanskje litt vanskeligere å finne ut hvor er det feilen er når jeg har kodet. Så da slår jeg på breakpoint, og så kan jeg se at et breakpoint skal være på linje 14, så da klikker jeg rett foran tallet 14 her, og den røde prikken betyr at det er en breakpoint. Det vil si at koden stopper der, og så går han ikke videre før jeg ber han om det. Så hvis jeg nå starter den siden her, reloadet siden, så ser vi at nå kommer ikke den boksen opp som spør etter navnet mitt. Og samtidig så står det en liten sånn her play-knapp her på linje 14, så ser jeg at nå er han klar til å kjøre koden på linje 14. Der kan jeg gå her borte, og så kan jeg velge å step into, step over og step out. Step into er den vi skal bruke. Og den har også hurtigtasten F11 som jeg bruker ganske mye. Men nå klikker jeg bare på den. Og da kjører han koden på linje 14, og så spør han, hva er fornavnet mitt? Det er fortsatt Håkon. Ok. Så går han til neste linje, og så står han der og venter til jeg sier at jeg er klar til å kjøre koden der. Hvis jeg nå har musepekeren over variabelen F-navn, så ser jeg at F-navn nå har fått innholdet Håkon. Altså den variabelen F-navn har nå fått tilordnet en verdi. Ok, da kjører koden på linje 15. Da popper han opp med en boks og spør han etter etternavn. Så trykker jeg OK på den også. Og da gjør han klar til å gjøre koden på linje 16. Så de to første variablene har fått en verdi. Da kan jeg også se her borte, mens variablen navn fortsatt ikke har. Så jeg kjører inn på linje 16. Og hvis jeg nå holder musepekeren over variablen navn, så ser jeg at nå har han slått sammen de to navnene. Legg nå merke til at jeg også har lagt til et mellomrom mellom navnene. Nå er han klar til å skrive den koden her navn ut på dokumentsiden. Så kan jeg kjøre den. Og da kommer teksten ut her oppe på selve hjemmesiden. Det var kort introduksjon av noen av verktøyene vi bruker, og hvordan vi kan bruke Firebug.